Da ønsker vi velkommen til en ny Rett på sak. Og det vi skal ta opp i dag, det er renovasjon. Og renovasjon, det kan jo være veldig mye. Stemmer det, Sturle Larsen? Hva er renovasjon i dag i forhold til tidligere? Ja, renovasjon har skiftet begrep bare gjennom de aller siste år. Tidligere var det innhenting av avfall og deponering på full plass, mens de i dag har fått et mye mer miljømessig preg over seg, i og med at vi nå forsøker både på gjenvinning og gjenbruk. Ja. Dere har gått i gang med diverse prosjekter nå på gjenvinning, og det siste som er gjenvunnet nå, det er jo kjøleskap dere har gått i gang med. Og du er prosjektleder for en del av miljøgjenvinningssakene, Oftedal. Ja, det er riktig det. Vi starter opp nå for første gang å hente såkalt frysemøbler, altså kjøleskaper og frysebokser, i morgen. Da vil bilen kjøre rundt og hente. Vi har fått bestilling på ca. 200. Så tanken er å kjøre to ganger i uka og utvide det etter hvert, så folka er villige til å levere oss kjøleskapet. Skal vi begynne litt lenger tilbake i tiden? Før så var det et båsbrann, og nå begynner det å bli mange båsbrann rundt omkring. Og båsbrann i forskjellige farger. Vi har fått grønne båsbrann, vi har fått brune båsbrann, blå båsbrann. Hva blir det neste? Det er mulig at det kanskje kommer et til, som kanskje ikke i samme grad vil være et båsbrann. Men ser vel for seg kanskje en rød beholder for spesialavfall. I alle fall er det vi heller prøvd blant annet i Danmark, og vi i hvert fall ser nærmere på den løsningen før vi avskriver det. Og når det gjelder de fargene, så er det nå bare grønn, brun og grå som brukes i Stavanger, mens Sandnes da har valgt sin modell for papirinnsamling til hver blå. Til hver blå, ja. La oss begynne med de grønne båsbanene som da er blå i Sandnes. Hva skal du ha oppi der? Ja, i Stavanger kommune skal du ha oppi den, hovedsakelig i dag, papir og papp til gjenvinning. Dette leverer vi da i all hovedsak til Fretex. Sandnes har valgt sin blå modell, og der også er det kun papp og papir. Forskjellen er at vi ser kanskje for oss en utvikling i retning av at om noe tid så kan alt tørt avfall gå i den grønne, men Sandnes sin standard er den europeiske kun for papir. Men jeg har lyst til å skyde inn her at det er jo flere kommuner, Ivar-regionen, som er disse nordligste kommunene på Jæren, som hverken bruker grønt eller blått spann, der bruker de en sekk. Og blant annet Randaberg og Sola, de driver etter noe som vi kaller for idrettslagsmodellen. Der idrettslag og veldedige organisasjoner samler inn sekker. Så vi startet i Stavanger i 90, og da brukte vi også grønne sekk. Og det er jo en mulighet for kommuner da, som ikke har økonomi til å bestille grønne spann. Men vi kjenner jo til at nå Randaberg er ferdig med å sette ut grønne spann.